Ja, velkommen alle sammen til Litteraturhus i Bergen og til en samtale mellom meg og Zishan Shakar, som har nettopp kommet ut med boken Gul bok. Veldig bra uttale for navnet mitt. Du er sjekket faktisk på YouTube hvordan jeg gjorde det. Du sa det selv. Ja, det er litt imponert. Det var kjekt, da begynner det bra. Så jeg satt og øvde og øvde og øvde. Neida. Men i alle fall, jeg er jo da sosiolog og jobber på Universitetet i Bergen. Og det er litt grann, sosiologi er faktisk nevnt pitt litt grann i boken. Explicit. For det han, en av vennen til hovedpersonen, han skulle studere sosiologi. Og det var veldig fremmed og merkelig for hovedpersonen. Men det er veldig mye sosiologi mellom linjene her da. Så det er vel kanskje derfor jeg har gledet meg veldig til å snakke litt om den boken. Og det, jeg tenker sånn, vi skal vi forutsette at folk har lest boken? Det sånn, på universitetet pleier vi ofte å bare forutsette at alle har lest pensum. Men vi kan jo kanskje spørre hvor mange som har kjøpt boken. Åh, det var mange. Ja, det var minst halvparten. Det er nå en start i alle fall. Nei, vi skal forsøke å snakke ikke alt for sånn innforstått da. Men jeg tenker denne boken her, det som er litt slående for meg i forhold til den forrige boken din, Tante Ulrikkes vei, det er at denne boken på en måte utfordrer leserne litt mer, føler jeg. Altså den, den er nok kanskje litt mer ubehagelig å lese, fordi at den handler ikke liksom om de der ute i forstaden. Den handler også om vi som er inne i byen i maktposisjoner og som leser masse bøker. Så tror du at den forrige boken din var litt mer sånn ufarlig, sånn sett? Ja, kanskje på en måte. Det er jo som du sa, den i hvert fall blant noen, eller den ble kanskje blant mange lest litt sånn historien om dem liksom der borte, mens den her handler nok i større grad om, ja, i hvert fall om, hvis du identifiserer deg liksom som en del av den der akademiske middelklassen, så handler det nok om deg i stor grad. For det er et sånn sentralt tema som jeg synes denne boken liksom setter fingeren på veldig klart da. Det er jo betydningen av klasse og samspillet mellom klasse og kjønn og sted og etnisitet. Men når det gjelder klasse, så er det jo liksom, det er jo et ord som slenges rundt omkring, og ofte så tenker man kanskje mest på at det handler om økonomi, sant? Altså i sånn hverdagslig forståelse, ja, det handler om klasse, sant? At det handler om økonomi. Men det handler vel så mye om altså hvordan man er i verden, sant? Og hvilke posisjoner man har i samfunnet. Liksom, hvem som føler seg berettiget til å prate, og hvem som ikke tar ordet, og altså, i forskjellige settinger og sånn. Og jeg er jo en sånn fyr som kunne sklidt veldig sømløst inn i det departementet som mye av handlingen ligger i boken her. For jeg har liksom akkurat den rette bakgrunnen og rette habitus, som de sier på stammespråket mitt. Men det er jo da, den boken handler jo om en som ikke kommer fra en sånn bakgrunn, sånn, som ikke på en måte har hørt dette her maktspråket så masse før. Ja, altså han kommer jo da mer fra en sånn, hva skal man kalle det, liksom arbeiderklasse, forstadsdrabantby i Oslo. Og det er jo som du sa, det her vet jo du som er sosiolog, men ikke sant, den sosiale bakgrunnen din, altså hva foreldrene dine jobber med, og hvor mye penger de tjener, har
ekstremt sterk forklaringskraft på utrolig mange ting. Det kan, du kan spå deprimerende mye, vil jeg si, utifra bare å vite den sosiale bakgrunnen til noen, hvilken skoleresultater de får, hva slags jobber de får, om de blir gift eller ikke, hvor mange barn omtrent, og i hvert fall hva slags aviser de leser, og om de går på teater eller ikke, og sånn. Sånn at det veldig, veldig mye av det, som du sa, da, klasse, det jo en slags sånn opplevelse, sånn opplever jeg det i hvert fall, at man på mange måter har sluttet å snakke om klasseforskjeller i Norge. Noen partier kanskje gjør det med en andre, men i det store delen snakker vi ikke så mye om det, og vi har liksom... Vi er et lite land med små forskjeller, ikke sant? Det er på en måte vår branding av oss selv på mange måter, da. Og så er jo det, i en global sammenheng, så er jo det, ja, for så vidt sant. Men samtidig er det en ganske stort strekk i laget innen det i Norge også. Det er jo absolutt det, og de forskjellene øker jo i tillegg. Og de øker ikke minst blant folk som har minoritetsbakgrunn, som blir bare enda et lag opp på den utenforskapen på en måte. Så da kommer jo han fyren da, for å ta tilbake til boka igjen, og så kommer han fra sånn bakgrunn med på en måte de verdiene han har vokst opp med rundt seg. Og så dumper han da ned i den departementsverden, som er en sånn akademisk middelklasse bastion, ikke sant? Og så skjønner han jo ingen av de kulturelle kodene, som det er helt sykt mange av. Og det kan liksom, kanskje når man leser det, så kan det føles som man nesten overdriver, men sånn var det for meg i stor grad også, liksom. Jeg også jobbet i departement, jeg kom fra samme type bakgrunn. Og det liksom alt fra, altså det sånne små ting, sånn du drikker jo ikke cola i lunsjen, liksom. Nei. Ja, men det gjør du ikke, liksom. Til sånn som i boka, hvor han er jo, ikke sant, han er jo kjempelyst til å tjene mye penger og sånn da, og bli sjef. Det sier man ikke heller, ikke sant? Ja. Og han kommer liksom, i tillegg, så nå kommer det jo ikke fram hva slags landbakgrunn han har, karakteren i boka, men si at han kommer fra sånn Pakistan eller India eller en av de landene, hvor hele kulturen er ekstremt sentrert rundt liksom status, og ha det, og ikke minst vise det liksom, og så kommer det krasj inn i den på en måte norske, kanskje særlig middelklasse behovet for å på en måte omtrent ikke snakke seg selv ned, men det blir gjort en sånn undersøkelse blant norske eliter, hvorvidt de oppfattet seg selv som en elite. Det er nesten ingen som gjør det. Det er alt de kan på. Nei, det er jeg ikke. Ja. Jeg er jo høyre klasse, jeg arbeider. Ja, ikke sant? Ja. Sånn at den mye av boka i hvert fall handler liksom om de kollisjonene der. Da. Noen er humoristiske, og noen litt mer dyptgående, sånn som du snakket om. Det som blant annet handler om liksom hvem setter agendaen, på en måte? Hvem tolker hvem? Og en sånn ting som er veldig sånn påfallet, er den skråsikkerheten som mange da i departementet, liksom, de kollegene uttaler seg om ting, så basert på ofte veldig tynt grunnlag, men med sånn enorm skråsikkerhet. For eksempel var det en, når de begynte å diskutere sånn minoritetsungdom da i departementet, så var det en som sa sånn, ja, altså, jeg går forbi Tøyen nesten hver dag, og liksom, og så, det var belegget liksom, så påstand neste. Og han Mani, han sitter jo da litt sånn, ofte taus da, i de diskusjonene, og blir litt sånn, hæ? For han opplever på en måte at all den, det han har hatt gjennom sin oppvekst, all de erfaringene han har hatt, all den liksom, hans kapital da, på en måte, den er liksom plutselig ikke noe verdt, på en måte. Eller han får liksom ikke veksle han inn i noe. Tenker i hvert fall han. Og så kan man jo på en annen side si at det er veldig mange, jeg kaller de akademisk middelklasse, kan kalle det mye forskjellig, søker jo egentlig veldig ofte den autentisiteten som han har. Men han tør liksom ikke vise frem seg selv, da, for han er liksom opptatt av å prøve å etterligne et eller annet ideal han tror de er. Det er det. Og så er det jo også en annen ting som er veldig sånn tema som er veldig relevant i forhold til klasse, det er jo smak. Og det er jo utrolig sånn hårfint skildret, altså liksom hva, for eksempel hvordan man skal følge med i verden, så at man forventes liksom at man har lest de rette avisene, altså det er Klassekampen og Morgenbladet, og hørt på Dagsnytt 18, og liksom kebabkjappe, det er liksom
noe man går på for det autentisk liksom. Det er så lite avsnitt her hvor jeg bare så som jeg bare tok med fordi jeg så sur. For jeg blir så sur når folk liksom teit altså, men jeg blir så sur når folk snakker ned kebab. Nei, ja, det. Det det jeg blir sur på. Det egentlig det. Fordi da jeg vokste opp da, bare for å ta det kebabsporet helt ut her, så var det liksom, det var en sånn kulturell greie på en måte også. Det var, altså, det å gå og spise kebab var en aktivitet i seg selv. Mm. Det var noe du gikk og gjorde liksom, da hadde du gjort noe den dagen, jeg hadde spist kebab liksom. Mm. Og det var sånn, du jo hadde noen penger til over, så gjorde du det. Og så møter jeg masse folk på de jobbene jeg har nå, som bare, dritt mat, ja, du spiser klokka tre på natta liksom. Ja. Og så blir det, ja. Og så blir det i tillegg hele Torggata, som Oslos kebabgate, blir en sånn hipstergate som tvinger kebabsjappene ut og alt. Det bare, ja. Så mye agg. Det det. Det fordi det en utøvende rase der i Oslo sentrum, hvor du helst vil ha noe. Ja, det ser sånn. Men, ja. Men, det var sidespor, sorry. Men jeg tenkte på, altså, nei, det absolutt ikke et sidespor, det jo akkurat det det handler om. Og, men det også en del ting som går på den med smak, som sånn på det liksom kulturelle, så du merker at det har vært som, altså, han blir liksom gradvis i løpet av boken. Litt sånn som de han har begynt å jobbe med. Så det liksom et veldig sånn godt eksempel på det man kan kalle liksom resosialisering. Sant? Som ofte det skjer jo egentlig sosialisering hver gang vi går inn i en ny sammenheng. Sant? Men når man begynner å jobbe et nytt sted, så blir man liksom sosialisert inn i de kodene, som du sier. Så, og da er det liksom ting som han ikke hadde reagert på før. Sant? Altså hvis sånn kjæresten liksom lo seg skakk av Charlie bit my finger, eller liksom likte å se på Kardashians, eller sånt. Så det hadde ikke han reagert på før, men han begynner liksom å se sitt gamle miljø da, med de i departementet sitt blikk da. Ja, i hvert fall på noen ting, og det blir litt sånn på en måte konvertittens ekstremisme på en måte. Man blir jo sånn mer katolsk enn paven på noen ting, og en av de tingene, eller mye av det handler om, for han har jo nettopp en dame som er også på sett og vis hans liksom forankring i hans gamle verden, og så tar han til seg en del av de verdiene, litt, noen av de kanskje litt påtatt, noen av de ektefølt liksom, og det skaper jo selvfølgelig konflikter, og det, man kan jo også forstå hun som er dame hans, fordi hun, ikke sant, hun har i hvert fall ikke noen forutsetninger til på en måte å forstå de kodene der heller. Og blant annet en sånn tur til Dubai, som han har, de har dritlyst til å dra til Dubai, fordi det er fett i Dubai. Ja. Det er fine hotell, og du kan kjøre sånne fine biler, og så er alt fint. Ja. Men så sier altså, han det i lunsjen. Altså, sier jo han det i lunsjen, eller ikke lunsjen, men i en sammenheng med noen av kollegaene sine, som blir helt sånn himmelfallende. Det går jo ikke an, ikke sant? Det er menneskerettighetsbrudd og usmakelig. Du drar jo ikke til Dubai, altså, herregud. Og han, da tar jo han det litt til seg, og som blir da en sånn krangel med hun dame hans, som selvfølgelig ikke kan forstå hva som er galt med det. Så, fordi sånn som hun ser det, så er det på en måte, ok, jeg har liksom slitet og jobbet med skole og stått på. Nå må jeg liksom kunne dra på ferie dit jeg vil, liksom. Og hun blir jo litt sånn paff og bare, her, hvor kom det fra, liksom? Ja. Men, og en av, altså det som er liksom, du skildrer utrolig sånn svårt av, det er jo liksom at han begynner jo liksom å belære da de i sin gamle omgangskrets i noen grad, sant? For, det, for eksempel når han sitter da med venner fra ungdomsskolen en kveld, sant? Og så kommer det opp for eksempel med somaliere, sant? Ja, de er så slappe og sånn og sånn, eller noen som sier, og så sier han, ja, men det er ikke så enkelt, sant? Jeg var akkurat på seminar etter forrige uke, ja. Han har lest rapport om, ja, men man forstår det, at det handler om botid, og det handler om hvilken flyktningestatus du hadde da du kom. Så han liksom belærer dem om det da, og de blir sånn, ok. Og så er det også en annen greie, men liksom, plutselig sitter han og liksom, mer eller mindre, foreleser om forskjeller på fylkene da. Altså, du må jo forstå det, at, så det er litt sånn, det er
Ja, altså, hvor, altså, er det inspirert av virkelige hendelser, for å si, sånn denne belæringen som, som folk som har gått inn i et annet miljø og kommer tilbake? Ja, ja, det tror jeg sånn helt uavhengig av på en måte hvilken miljø man har gått til, og så kommer man inn i et miljø man blir veldig oppslukt av, og så kommer man tilbake og har veldig behov for på en måte markere at nå jeg en del av noe annet også. Det ganske sånn... Det vil jo være det samme for en som har reist til, til byen fra bygda og så kommer tilbake. Ja, ikke sant? Eller de der dritslitsomme folka som har studert et halvt år i utlandet. Ja. De bruker hele forspillet på å snakke om, liksom. Ja. Så, så det jo litt sånn... Ja, det, det jo men, det. Ja. Men altså, det også noe litt sånn... Det noe litt sånn... trist med det da, for det, altså, det, han blir jo på en måte en sånn, han blir gradvis i løpet av boken en sånn som han i utgangspunktet ikke likte. Ja, og det jo på en måte, hvis du skal si, i en klassereise, så vil man jo på en måte alltid, du, noe vil jo gå tapt på en måte. Og igjen da, veldig mye av den boka handler nettopp om liksom det å forlate, noe, egentlig. Mm. Og kanskje like mye om det å bli forlatt, for det også kan jo gi en slags bitterhet hos veldig mange. Mm. Ja. Men det, det handler jo også veldig, altså denne, denne boken handler jo om liksom en minoritetsbakgrunn. Men liksom det handler minst like mye som vi har sagt om, om klasse da, og, og det, det er også veldig tydelig sånn hvor, hvordan det der, altså, klassebakgrunnen kan være så mye forskjellig, sant? Arbeiderklasse kan være mye forskjellig, avhengig av etnisitet og kjønn og oppvekst, sted og alt mulig, men minoritetsbakgrunnen kan jammen være mye forskjellig det også. Mm. Også innenfor samme landbakgrunn, kan du si da. For eksempel blir jo, altså, han hovedpersonen, han vokser jo opp med en far da, som har vært alene om omsorgen store deler av oppveksten, fordi at moren døde. Så, så det er far som er liksom den primære omsorgsgiver, og faren hadde kjørt taxi og så blitt ufør. Så han er på en måte, det kommer liksom fram veldig i møte med kjæresten sin familie da, at han faren, han er på en måte ganske langt nede på den sosiale rangstigen, internt i det minoritetsmiljøet. For kjærestens far, han har liksom vært næringsdrivende, og broren til kjæresten driver to Narvesen-kiosker, og det er liksom business. Og... Så det er, du ser veldig godt de der liksom, hierarkiene. Ja, det er jo ikke sant, når de, sånn som de fedrene da, til både han, mann i hovedpersonen, og, og kjæresten hans er jo sånn første generasjonen som kom på 70-tallet, ikke sant, så veldig... Noen man ganger man glemmer liksom hvor ekstremt stor liksom byrde av forventninger som lå på dem om liksom fra en helt nettverk som de lot være igjen. Massive forventninger altså. Og så er veldig mange av de kan jo liksom sette seg i godstolen i dag som liksom 65-70-åringer og se tilbake og tenke, vet du hva, men det fikk jeg til. Men det er jo ikke alle som gjorde det. Nei. Og han, mannen i sin far, er jo en av de som ikke gjorde det. Ja. Og han, både han, eller spesielt han, han sliter jo med en slags sånn mindre verdighetskompleks på mange måter, eller liksom, at han i hvert fall da føler at da må i hvert fall jeg, liksom. Hvis det her skulle ha vært noe vits, alt det her liksom, hele emigrasjonen, alt mulig liksom, da må jo i hvert fall jeg steppe opp. Så sånn, det er jo sånn driv. For han, på mange måter. Ja, det, altså det, altså i sosiologien så, så snakker vi om forskjellige sånn, kanaler for sosial mobilitet, altså mobilitetskanaler. Og der, der kan du si, altså, der, i dette tilfellet her, så er det liksom, at de første som ankom, for de mennene der, så var det liksom business. Det var næringslivet, så var det liksom mobilitetskanal. Det var den muligheten de hadde til å komme one up, liksom. Mens for den generasjonen som, som det nå er snakk om, så er jo mye mer utdanningssystemet, som er mobilitetskanalen. Ja, samtidig som, jeg er helt enig, og den, veldig mange av de som er med min generasjon, hvis man kan si det sånn, da, såkalt annen generasjon, tar jo utdanning, spesielt jentene tar utdanning i veldig høy andel, liksom. Så samtidig som jeg er litt sånn, jeg merker å bli mer og mer skeptisk, egentlig. Veldig ofte blir jeg også spurt sånn om, ja, du har også tatt en klassereise, og liksom alltid implicit i de klassereisene så ligger det på en måte at
man har tatt en akademisk utdanning. Det ligger hele tiden der. Det på en måte målet. Så det jo masse folk jeg kjenner også, som har tatt ulike typer klassereiser som kanskje ikke involvert akademisk utdanning, eller som ikke nødvendigvis har liksom gått opp i en gang. Det kan være folk som har hatt et dødsvanskelig utgangspunkt og har blitt en håndverker. Ja, liksom. Det jo, jeg liksom, føler man nesten underslår de seierne der, da, ved bare å fokusere på at klassereisen liksom å få en mastergrad, på en måte. For noen er det det. Det er det. Men det trenger jo ikke være det for alle, på en måte. Og det... Definitivt. Og der har du jo også et veldig viktig sånn kjønnsaspekt, da. Fordi at der er det jo, altså, det er jo forskjell mellom gutter og jenter, og det har det alltid vært på hvordan de har kommet seg opp og frem i livet, da. Og de der liksom, blant unge med innvandrerbakgrunn, så er det jo liksom veldig velkjent at jentene tar masse utdanning, og spesielt de såkalte ALI-yrkene, advokat, lege og ingeniør, og altså, sånn veldig, eller farmasi, som kjæresten her. Ja, men det helt, ja. Men så er jo da liksom, hvordan snakker man om de guttene? Sant? For det de, på utdanningsstatistikken gjør jo veldig mange av de det ekstremt dårlig. Men som du sier, altså, mange av de klarer seg fint med mindre utdanning. For eksempel han kameraten, er det Alex, sant, så hadde fagbrev, sant. Ja. Han var jo helt konge, liksom, og hadde jo den feteste leiligheten, liksom. Ja, og det er jo... Samtidig som på mange måter så er det noe... I forhold til sånn utdanningsvalg og sånn, så har man jo kanskje sett at... Man velger jo veldig sånn kjønnstradisjonelt i Norge, i stort, ikke bare minoritetsungdom, men i stort veldig. Altså, ja. Jenter velger de og de fagene, gutter velger de og de, liksom. Fortsatt i 2020 i stor grad. Det som kanskje endrer seg, det rommet har kanskje utvidet seg litt, særlig for jenter. At det har blitt litt, liksom, flere jenter på JUS. Nå er det et flertall av jenter på JUS, for eksempel. Og flere realfagene enn det det var, sånn. Mens for gutta, så er det rommet fortsatt ganske lite. Så det der kjønnstypiske valget av gutter er liksom... Om det har, du trenger ikke begynne en sånn stor diskusjon om mannsrollen og sånne ting, men det rommet for gutter oppleves som mindre på mange måter. Ja. Da, det er liksom... Det er det. Ja, altså, for det... For eksempel da... Da... Altså... På det punktet i romanen der hvor... hvor Mani da kommer hjem til kjæresten, og så skal liksom... Faren til Mani møter foreldrene til kjæresten da, med sikte på at de skal gifte seg. Altså der, og der har jo da Mani fått en sinnssykt bra jobb, i hvert fall sett med våre øyne, for å si det sånn, sant? Og er liksom rådgiver i et direktorat, finansdirektorat, eller hva? Nei, hva er det? Departementet, ja. Finansdepartementet. Så han har en super jobb, sant? I sin krets er det høy status og sånn, men så kommer han der, og så han der svigerfaren som har vært næringsdrivende, og den kanskje kommende svogeren, sant, som driver Tone Harvesen, sant? De bare, så du er altså byråkrat. Altså, liksom, hvor godt er det for manndommen, liksom, i de kretsene der, og gå på, ja, det er, og si veldig, at du, det er veldig sånn snevert, ja, syn på hva det er å ta og være vellykka på en måte sånn utdanningsmessig. Ja. Statsvitenskap er litt borderline, for eksempel. Det er det. Hvis jeg, når jeg drar til Pakistan, det er political science. Ja, det. Ja, nei, det høres litt sånn svaret, ja, ut. Kan du ikke være jurist som broren din? Ja. Hvorfor er det liksom, det er mye bedre. Men, og det er jo litt sånn, det er på et visst tidspunkt i boken snakk om liksom, når han Mani og han venn Samir diskuterer om de skal, altså, hva de skal studere og sånn, de to har lyst til å studere. Der er litt så snakk om det der med lån og sånn, og fy faen, det er lenge, altså, i 5 år må vi studere hvis vi tar det, oi, det blir mye lån. Og... Men altså, sånn for din del, du har jo tatt 8 års høyere utdanning. Masse lån, helt sikkert, sant? Og da hadde vel du definitivt et forklaringsproblem når du holdt på med dette her og kom hjem. Ja, veldig. Også overfor mora mi, som er norsk, holdt jeg på å si, men som er så skikkelig arbeiderklassedame, sånn at
Da jeg liksom hadde blitt ferdig med bachelor I statsvitenskap, og så må man jo søke ikke sant, for å komme inn på master, og så hadde jeg kommet inn på mastergradstudiet. Så forteller jeg det, jeg har kommet inn gladsak, liksom. Så hennes reaksjon, skal du bli sånn evig student, du, ja. ikke sant? Sånn at det liksom, mens faren min derimot var nok mye mer fornøyd med det, men han var liksom en, som sånn typisk, vi var I Pakistan, bare for forklare forskjellen her, og så sitter man I en sånn, du var på besøk hos noen, ikke sant? Så vi sitter rundt et bord, og så spør du, ja, hva jobber du med, og sånn, og så forteller jeg det. Og det departementet var ok, liksom, ja, jobber for staten, ja, ok. Og så spør du, ja, tjener du, hvor mye, tjener du mye, liksom? Og så sier jeg, det jo det norske svaret, nei, det helt, helt ok. Helt greit, liksom. Og så ser jeg faren min blir litt sånn små, ja, han blir sånn sur. Og så kommer han etter vi liksom går derfra, og sier han til meg, du, hvorfor sier du sånn? Du tjener mye. Du må si at du tjener mye. Det var dritsyr, for da det liksom, du skal skryte litt. Du skal ikke drive og snakke deg selv ned, liksom. Men det går ikke an. Men og du begynte jo med å studere på BI, så det var jo veldig sånn håndfast og liksom business, og liksom sikkert ikke veldig vanskelig å forsvare da. Men så gikk du jo over og studerte noe mye mer diffust, og liksom, hvilken jobb får du da? Statsvitenskap, hæ? Sant? Ja, men ja, men da var du kanskje såpass trygg at du liksom... Nei, altså, jeg smuglet inn på den måten at jeg sa til han at jeg studerer statsvitenskap, men jeg tok mye sånn fordypningsevner I sånn samfunnsøkonomi, så jeg sa egentlig bare at jeg studerte økonomi fortsatt. Ja. Så han tror jo fortsatt at jeg økonom, men det greit. Ja. det jo ikke noe. Men et tema som... Som slo meg veldig I den første boken, Tante Ulrikes vei. Mm. At dette jo... Altså, når jeg hadde lest den, så tenkte jeg liksom... Det jo dette det handler om når det står I avisen om barnefattigdom. Så jeg hadde til og med... Når jeg hadde forelesning om fattigdom for sosiologistudentene her, så jeg liksom sånn... Viste de den SSB-statistikken og sånn, sånn, så sier at barn med innvandrerbakgrunn, sånn, der liksom... enormt mange fattige da, altså vedvarende lavinntekt, så de kaller det nå. Men så sa jeg på neste slide, gå hjem og les denne boken, så skjønner dere hva dette handler om. Kult. Men det var sannsynligvis, ikke sikkert det var så mange av de som gikk og leste, jeg sier hele tiden, gå hjem og les denne boken. Men I alle fall, altså, og det jo barnefattigdom, det liksom en utrolig sånn, for det liksom noe du har bevisst hatt lyst at folk skal få en bedre forståelse av? Ja, på en måte, men jeg ikke så bevisst på det når jeg skriver på en måte. Det ikke sånn at man begynner med en sjekkliste. Ja. at disse tingene har jeg lyst til, liksom. Man gjør ikke det. Sånn at det jo mer en type, det blir jo en refleksjon av hva jeg selv har opplevd. Det kan være meg personlig, ofte det. Andre ganger så det folk jeg kjenner, eller folk jeg har vært rundt, på en måte. Sånn at det jo mer uttrykk for det, uten at jeg sånn kjempebevisst på det. Men jeg også prøver, I hvert fall, I Tante Ulrikes vei. Og litt I den boka her, sånn at den handler jo ikke så mye om barndom. Nei, det er ungdomsfattig, da. Ja, det veldig så det sånn, så... prøver jo liksom I hvert fall ikke å romantisere det på noen måte, for det noen ganger, spesielt når man snakker om sånn klassereiser, så liksom snakker man om ja, så kommer man fra sånne fattigslige kår, og så sant, får det nesten til å høre sånn romantisk ut, og det det jo virkelig ikke. Og selv om man I den boka gjør en sånn klassereise til en akademisk karriere, og for så vidt jeg også har gjort, så gjør jo ikke de fleste det, ikke sant? At sosiologen kan jo fortelle det, som vi var inne på I sted også, ikke sant? De aller fleste som kommer fra type den klassebakgrunnen, forblir I den. Selv om Norge tross alt på en måte... det lettere å være sosial mobil I Norge, men de aller fleste forblir jo. Det ikke noe romantisk med det, og det liksom... Jeg vet ikke, man har liksom... Med han, nå går jeg til den forrige boka, som handlet om en sånn som levde veldig sånn... trygda, alenemor, kjempelite rå, ikke sant? Og så kom det folk og bare, ja, men den så trist, den historien om han, Jamal, det fælt, sånn som ja, men det jo det. Ja. Og det jo på en måte, ikke sant, folk noen ganger virker som man har en sånn forventning om at det liksom skal gå en sånn oppadgående kurve mot lykke, og alle går sånn. Det gjør jo ikke det. Sånn, folk går jo sånn,
opp og ned, opp og ned. Og spesielt de som ligger der nede, som det er det. Kanskje er de som trenger aller mest stabilitet, men det er de som har mest ustabilitet, som er de som leier og ikke eier, som er de som har de midlertidige jobbene, ikke de faste. Det er det. Og altså den, den for å fortsette litt med forrige bok da, så er jo det, det som er så sterkt med det bildet av liksom, den, den fattigdom som man Jamal opplever der, det er liksom det at den er så multidimensional. Det er liksom ikke bare det at de mangler penger. Så. Det er også det utrolige stresset, for eksempel, som moren har i forhold til, til å få ytelser. I hele tatt, sant? Lange perioder uten ytelser. Og det er jo veldig mange fattige som sliter. Bare det å forholde seg til NAV er jo utrolig sånn viktig tematikk når det gjelder det. Også ikke minst det der å leve med foreldre som har psykiske problemer. Mm. Som veldig ofte er del av bildet. Mm. Det er liksom... få fram de, de tingene der, og at det, fattigdom, det, det, liksom, det handler om penger, men det handler om veldig mange andre ting som, ja, som kommer utenpå. Så, så det er jo, men denne boken her, her er det jo mer sånn, det vi kan kalle ungdomsfattigdom, og det er jo mindre snakk om det, for å si det sånn, men det er jo minst like viktig. Og, for det her er jo store deler av boken i begynnelsen, så frem til han har fått en god del lønninger i den nye jobben da, så har han jo kreditkortgjeld. Mm. Og det er jo da noe som har vokst voldsomt de siste 10 årene. Kreditkortgjeld blant unge. Og det, så det er jo liksom... Ja, men det, ja, fordi det sånn som en tilfelle, klassereiser er ganske dyrt. Ja. Fordi det skaper noen forventninger med seg, og, liksom, både hos deg selv og, og de rundt deg, på en måte. Ja. Ofte er de forventningene helt urealistiske. Og det, han, mann i hovedpersonen i den boka, har jo veldig urealistiske forventninger. Og det har kanskje de rundt deg nå, så han liksom tilegner seg en slags livsstil som han ikke egentlig har dekning for, bokstavlig talt. Mm. Det er det, og det, det handler jo, liksom satt og tenkte på, hvor mye handler det om, om kjønn, det der, der at han ikke klarer å si nei, liksom, når, når han er på restaurant med damen, eller de er ute og skal kjøpe noen ting til den nye leiligheten og sånn, og så, så klarer han ikke si sånn, jeg er blakk, jeg har makset ut på kreditkortet. Liksom. Ja, det er liksom fordi det er sånn skambelagt, det er en slags tap. Men er det spesielt skambelagt for gutter? Ja, det er det kanskje. Ja, men man skulle si, det er nok kanskje det fortsatt til viss grad. Men for han så handler det nok, ja det handler, det er hans kjønnsdimensjon, helt klart. Men det har nok enda mer en sånn dimensjon for han at liksom, han er jo ekstremt opptatt av liksom å være vellykka. Mm. Ikke minst på grunn av det med faren og sånn, ikke sant? Og det vil jo være på en måte en innrømmelse av sin egen, ikke mislykka, han er jo ikke det, men det vil være en slags sånn, ja, han tenker på det som en svakhet, egentlig da. Ja, men om det er en kjønnsdimensjon, ja, det er nok fortsatt det, kanskje. Men en annen ting som, som er veldig sånn slående i et kjønnsperspektiv her, det er jo den her all omsorgen som foregår. Altså, som, som på en måte ikke følger sånne typiske kjønnsmønstre, da, kan du si. Så, i og med at det bare var de to, ikke sant? Faren og så, sønnen, så er liksom... Faren har vært den primære omsorgsgiveren og liksom blant annet altså, veldig opptatt av mat. Mm. Det. Og det er jo veldig sånn utypisk, men utrolig sånn fint da, og liksom ja, altså det er litt uvanlig sånn omsorgsrolle kanskje. Ja, det er. Og det samme gjelder jo, det samme gjelder jo også andre veien, sant? Altså det er kanskje mer liksom omsorg som altså sønn Mani sånn, yter for sin far. Det er jo helt utrolig. Sånn. Alt han offrer på en måte av, altså for å yte omsorg for sin far, sånn, som er ufør og som har angst for at sønnen også skal dø, sånn som konen gjorde, ikke sant? Så han ringer han hele tiden og liksom, ja. Mm. Så det er liksom noen sånne ting der som er litt utypisk, kanskje, både når det gjelder, altså sånn, i hvert fall et sånn stereotypt bilde av liksom mannsrolle og gutterolle, sånn, så er det liksom ikke,
det er liksom ikke helt typisk da. Nei, nei, ikke at jeg tenkte noe sånn veldig på at jeg skulle gjøre det utypisk. Jeg skjønner hva du mener, men samtidig så tror jeg det finnes nok av de tilfellene også, altså, hvor det på en måte... Det det. Og det jo noe med alder å gjøre, og jeg tror jeg merker stadig flere på min alder ender jo på en måte opp med å ta mer og mer omsorgsansvar plutselig for sine foreldre, til det, til, det kan bli liksom nesten kvelende. Ja, altså det som er jo litt at så forskningen viser på det jo at det jo veldig mye kvinner da som tar ansvar for omsorg for sine foreldre, sant? Og det gjerne søsteren i en søskenflokk som liksom tar det hovedansvar for det da. Og det jo kanskje enda mer i sånn noen miljøer enn andre, jeg vet ikke. Men her er det jo bare han, sant? Ja, sånn, så der, man må jo ta det. Så det jo kanskje mer, det liksom ikke en ny gutterolle du skildrer. Det vel bare ganske enkelt det at det meldte seg noen ekstraordinære omstendigheter når moren døde, og da ble det bare ble det som det ble. Ja. Sånn tolket jeg det. Det er ikke en ny moderne gutterolle du forsøker å skildre. Nei, nei, det ikke, den ikke nødvendigvis det, men det jo også bare enda et element på en måte i det krysspresset han opplever, ikke sant? Fordi han både skal på en måte, det noen forventninger hos dama hans til hvem han skal være, det noen forventninger på jobben hans til hvem han skal være, det noen forventninger fra faren hans hjemme om hvem han skal være, ikke sant? Og så står du der som 25-åring. Ja. Og sliter litt med å finne ut allerede hvem du egentlig skal være selv. Sånn at det er jo, det blir jo bare enda et sånt element som han må forholde seg til. En annen ting som slo meg når det gjelder kjønn og gutter liksom her, det er jo det her hierarkiene mellom gutter. Og hvordan de forandrer seg over tid. Det er, altså, du kan si det er et visst element av sånn the revenge of the nerd. For det at Samir, han venn som liksom var lavest på hakkeorden når de var ungdommer, sant? Som Mani faktisk forsvarte, sant? Og beskyttet for å bli banket opp. Det er jo da han som faktisk har den høyeste stillingen av de vi hører om da. Mens de som liksom var klassens dups, så det heter, altså, så var liksom på toppen av hierarkiet, back in the day, sant, de går det veldig dårlig med. Så, altså, en tar overdose og andre. Så det er denne, det er jo også veldig sånn, ja, det, interessant. Ja, det tror jeg er litt sånn, typisk også. Ikke bare for folk som har vokst opp på Haugenstua i Oslo, men det kan være en liten bygd da, for så vidt, ikke sant? Det er det, ja. Definitivt. Det, ja, altså det er jo faktisk det er noe sånn forskning fra USA som vi sier at det å være populær når du er 14. Ja, en dødsdom. Det ja, det er skikkelig farlig. Ja. Ja, ja. Det forsøker jeg å si til unge mennesker i dag. Men. Ja, det er jævlig interessant det der. Altså, man må, ja. Men det, ja. Jeg vet ikke helt hvorfor, liksom, om det gjør noe. Nei, jeg vet ikke. Nei, jeg skulle ha visst mer om liksom, mekanismene bak det. Det, men altså, det er vel litt å gjøre med at når man er i en skolesetting, så det som på en måte gir kredd, som gir liksom den typen maskulinitet som har mest legitimitet, på en måte, det er å være sånn anti-skole. Sant? Men i det lange løpet, så er jo det, sånn som vi snakket om i sted, så er jo liksom utdanningssystemet ganske viktig. Ja, samtidig, så, ja. Så det er jo liksom, ja, det funker ikke så veldig bra i lengden, kanskje. Samtidig som, jeg føler det kanskje i alt mest ungdomsskolen, når du kommer på videregående og sånn, det var jo ingen som liksom, det er ingen som dissa deg fordi du fikk en sekser der, liksom. Ja. Det var jo ikke det. Eller, i hvert fall kan ikke jeg huske det. Sånn at, men du har kanskje rett til det, ja. Men du sier, han der Samir, som fikk så gode karakterer, han var jo veldig sånn cool about it, da. Han var jo... Men, ja. Men det går jo ikke å skryte av det. Nei. Ikke på ungdomsskolen. Men, apropos det med skole, det lurte jeg på, altså. For det har jo vært så masse debatt om segregeringen i Oslo, sant? At folk med forskjellig bakgrunn bor i helt forskjellige ender av byen. Og hvor mye dette her har med fritt skolevalg å gjøre og sånn. Mm. Og
at det er de flinke, de på en måte går inn til sentrumsskoler og, og på vestkanten og sånn. Mens de som ikke gjør det bra på skole, de blir liksom i skoler på Oslo Øst, hvor det da blir en veldig overrepresentasjon av, av elever med minoritetsbakgrunn. Mm. Men det som jeg tenkte på, i bo, som liksom slo meg i boken her, altså, det er at det, det virker som at det, den vennegjengen er ganske sånn etnisk heterogen. Da. Altså at det er liksom, det er ikke liksom en gjeng som er, har en bakgrunn, liksom. Det er en del sånn norske navn inni der og sånn. Og, og da lurer jeg på sånn, tror du det har blitt mer segregert liksom, med årene, at det nå er det mer segregert enn det var når, i det som du skildrer på en måte. Ja, men det har du jo. Ja. Altså, sånn, det kan du se liksom, på tallene, hvis du ser liksom, på minoritetsandeler, samtidig som de tallene er jo, ikke sant? Når du snakker om at hva er, mange av de som da inngår i det tallet i den såkalt liksom, minoritetsandel, vil jo være, ikke sant? Når slutter du å være minoritet på en måte, sånn at det gir jo ikke nødvendigvis helt mening, men det karakteren i den boka reflekterer for så vidt det jeg vokste opp med, som var veldig sånn blandet. Mm. Veldig blandet, veldig sånn klassemessig homogent. Alle var liksom sånn der arbeider, enten var det liksom sånn mer sånn lavstatus yrker foreldre jobbet med, eller så var det på noe stønader eller annet slag. Alle. Ingen bodde i hus for eksempel, alle bodde i blokk, ingen hadde hytte. Mm. Og ikke de på en måte norske eller ingen hadde hytte, det var en som hadde campingvogn. Sånn at det klassemessig var man jo veldig liksom homogene, men sånn mer sånn landbakgrunn var det alt mulig, så ja, det var en sånn salig blanding av folk liksom med. Det er jo, den boka er jo liksom et uttrykk for det, og den er jo sånn, en blanding av liksom folk fra alle mulige land, en blanding av folk som har sittet inne i mange år, og folk med mastergrader, noen som har sittet inne og har mastergrad, liksom. Så det er jo, og det er jo på en måte det mangfoldet finnes også liksom bak den statistikken. Ja, jeg satt av og til og lurte på det, og jeg kom egentlig frem til et svar også. Altså, en av disse, altså hvis en av disse vennene til Mani, som hadde da majoritetsbakgrunn, hadde begynt i departementet, hadde han eller hun opplevd det veldig annerledes? Ikke så veldig, tror jeg. Jeg tror fortsatt han eller hun ville ha opplevd veldig mye av det samme. Følge med av det. Han hadde egentlig ikke like mye om en sånn kultursjokk. Noe av det handler liksom, det er noen sånne referanser, kanskje hvis du har foreldre som er født i et annet land, som du kanskje ikke catcher til liksom et eller barneeventyr, eller altså, liksom, sånn type referanser, men de store tingene handler mer om kultursjokk, som handler om de tingene, liksom, hva du spiser, og hva du hører på hvilken radiokanal du hører på, og de tingene. Og, det, men, og du er jo da på en måte, altså når det gjelder med fritt skolevang, så er jo du på en måte Omani da, hvis det er sikkert en likhet på akkurat det området i hvert fall. Altså, du er på en måte idealeleven til grunnen til at man har rettferdiggjort det med fritt skolevalg, at sånne som Omani da, som er så flink på skolen, sant, men kommer fra en sånn bakgrunn, de skal få komme seg vekk på en måte, de skal få velge fritt basert på sine prestasjoner. Men bare for å avklare det, det var fritt skolevalg når du... det var det, sant? Ja. Så du var en sånn elev som... Ja, det som ikke stemmer er at jeg var jo ikke så særlig skoleflink, egentlig. Du var eller, ikke det? Nei, jeg var ikke det. Ja. Men jeg kunne... Jeg var, men i norsk var det god. Ja. Ikke før på videregående. Ja. Men jeg var sånn som typisk hvor læreren sa alltid til moren, liksom, hadde han bare giddet litt mer, så jeg var en av de som ikke gadd som jeg. Men og jeg var også en av de som i stedet for å velge en sentrumsskole, så valgte jeg mer en sånn lokal videregående skole hvor alle vennene mine gikk. Og så angret jeg på det mange ganger ettertid. Ja. Fordi sant, det er en svær by, svært land. Gå ut og møt folk fra andre steder, liksom, men det tenker du kanskje ikke når du er 15 nå. Men så er jo... Men, ja, ikke sant? Men da, hvis ikke du hadde gått der, så hadde du ikke hatt så bra kildemateriale til å skrive boken din. Så. Nei, eller det i hvert fall gjorde, med at jeg gjorde det, og ikke sant, jeg studerte jo i Oslo,
og folk som studerer i Oslo fra Oslo, da har du ofte, du har jo et nettverk allerede, sånn at jeg liksom var jo ikke sånn som hang rundt på Blindern og sånn. Jeg hang bare med sånne stående folk hele tiden. Mm. Ja. Og så begynner du da liksom i det departementet. Det da. Så da kom sjokket på en måte. Da kom det kultursjokk for alvor, og da kom også den, ja. Og også en sånn rar opplevelse egentlig, som litt tilbake til det vi begynte med. Ja, en sånn, nå jeg jo på mange måter del av middelklassen selv, da, akademisk middelklassen selv, og det tar meg selv inn noen ganger også. En sånn veldig tro på at man, liksom, man har en høyere utdanning, man hører på Dagsnytt 18 selvfølgelig, leser Morgenbladet, kanskje New York Times, ikke sant? Man, det jo veldig mye kunnskap og sånt, men i liksom all den kunnskapen så tror jeg man noen ganger går seg litt. Man kan liksom ofte feiltolke og tro at man allvitende, hvis du skjønner. Det dukker opp et eller annet om ungdomsopptøyer. Ja, men det vet jo jeg noe om, for jeg hørte jo den der debatten om det på Dagsnytt, ikke sant? Ja. På Dagsnytt 18, da vet jeg noe om det, liksom. Ja. Men det gjør man jo kanskje ikke, da. Nei. Og det en slags sånn, jeg vil ikke kalle det en sånn, det ikke en forakt nødvendigvis, for på en måte, hva skal du kalle det? Erfaringskunnskap, ikke sant? Jeg har faktisk opplevd noe selv. Det ikke nødvendigvis en forakt for det, men det en slags skepsis. Mm. Og det i hvert fall en tendens til at man da, ja, jeg hører hva du sier, men jeg skal tolke dem for deg. Mm. Ikke sant? Den har jeg, føler jeg, opplevd veldig, veldig mye. Mm. At du hører noen som har liksom, du hører fra noen av gutta eller jentene på gulvet liksom, og så, ja, jeg hører hva du sier, det jo interessant, men jeg tenker at kanskje også, ja, ikke sant? Og den føler jeg en ganske sånn dominerende del av, det den kjipe siden, på en måte, av den akademiske middelklassen. Ja, det akkurat det. Det ganske hårfine ting. Det liksom, det ikke så enkelt som at liksom noen sier, jeg ser ned på folk som sånn og sånn og sånn. Det ingen som sier det, sant? Og i Norge jo det helt illegitimt å si, sant? For vi jo liksom, dette her med sånn likhets, vi veldig glad i å betrakte oss selv som en sånn likhetsland, da. Mm. Så det her det i hvert fall ingen som, ja, som sier kan, sånne ting. Nei, de avslører seg aldri, kan du si. Du kan strekke deg til lange lengder for på en måte å unnskylde vedkommende som sa noe sånt. Mm. For eksempel, ikke sant, sånn, ta det eksempel i boka igjen med Dubai og sånn, ikke sant, så er det sånn, ja, men han har sikkert bare ikke forstått det helt, og det liksom, man liksom prøver å bortforklare det, fremfor å på en måte godta at det på en måte et reelt synspunkt vedkommende har. Ja, det det, og, altså det. Det jo et ord som slo meg, at det handler litt om det, sant? En eller annen form for sånn paternalisme. Veldig. På vegne av de som ikke har den samme kunnskapsbasen. Ja, og den gjør jo, som du sier da, den gjøres jo ikke direkte. Det er aldri noen som vil si, dette vet jeg mer. Det er ikke sånn det, men det gjøres veldig ofte gjennom sånne mer subtile mekanismer. Det. Og det er, altså, kan jeg jo bare si at det jo, disse tingene vi snakker om nå, det utrolig utfordrende å beskrive i forskning. Det altså, vi er mange som prøver, for å si det sånn, men det ingen som lykkes så godt som deg. Det jo fint med litteratur, da, at du kan på en måte, du kan stille masse spørsmål, så trenger du ikke nødvendigvis svare på dem. Det. Liksom, kaster de opp. Det. Men jeg synes jo, ja, jeg tenker veldig mye. Ta for eksempel hvordan man, jeg kan ta forsøkt sånn på å si min egen jobb, eller folk jeg kjenner også, hvordan man på en måte snakker om bompengepartiet og sånn. Mm. Det liksom en studie i fortolkning fra på en måte den veldig sånn urbane, akademiske middelklassen. Mm. Som til tider ikke, de kan rett og slett ikke tro på at disse menneskene faktisk mener det de sier. Det kan det, ikke sant? Det må være en årsak. De må misforstå det. Det må være på grunn av sånn og sånn. Og det liksom, ja. Men jeg tenker som jeg har, så det sagt, det betyr jo ikke at liksom, sånn som i boka, når de sier alle de tingene om Dubai til han, så betyr jo ikke det at det på en måte er, jeg er en tilbøyelig til å være enig med dem i det. Sånn at det er ikke noe sånn, det er ikke sånn at det er de som har liksom, de som er gutta på gulvet har alltid rett, liksom. Det er ikke det jeg sier. Det er bare måten det blir mottatt på som er jævlig interessant å se på. Og den store fordelen er jo at disse menneskene, de trenger jo vanligvis ikke å treffe hverandre. Nei. Altså, så det er jo ikke, det er så mange situasjoner nødvendigvis i livet hvor man liksom må samarbeide om noe, interagere liksom.
Så det er jo liksom, man lever ganske separate liv. Mm. Og det er jo, ja. Det er jo... Så det er jo sånn, de vennene til Mani, de vet ikke at liksom, at det finnes liksom noen som ser helt annerledes på liksom kunnskap og hvilken kultur som er fet og liksom, ja. Nei. Det er ikke sånn at de kjenner de der dommene på seg. Nei, det tror jeg i veldig liten grad, ja. Men man kan jo, det er jo... Det er mer på en måte akademisk også, men det er jo... Man kan jo kanskje si at det på en måte middelklassen som dommere har blitt stadig mer aktive på sett og vis, da. At de i større grad går inn i på en måte... Før så var det mer sånn, ja, la liksom den lavere klassen holde på med det de holder på med, og så holder vi på med vårt, liksom. Men nå er det jo mye mer sånn, for eksempel, det som gjelder sånn bompenger og sånn, hvor du på en måte griper inn i mer livsstil, det som gjelder for eksempel kosthold. Ja. At det har blitt en større grad av inngripenhet, da. Ja. Og det er jo selvfølgelig noen grupper som har definisjonsmakt. Ja. Altså, spesielt i offentligheten. Så det er jo ikke det at det ikke betyr noe, selv om man ikke nødvendigvis omgås sånn til daglig. Og det, ja, bare mens jeg fyrer løs mot den akademiske middelklassen, som jeg selv er en del av. Ja, ja. Og det som er den andre påfallende, er jo det ene er på en måte den, det vi har snakket om, det tolkningsbehovet. Mm. Men også som... Jeg har følt veldig mange ganger på selv, er den avstanden man veldig ofte har til de tingene man snakker om, de vil, veldig ofte så er på en måte ikke de gjenstand for debatten selv. Typisk eksempel er på en måte integreringspolitikk eller debatter om islam og sånn, ikke sant? Hvor liksom den kallte skravleklassen eller hva det er, de har liksom en sånn akademisk forhold til det. De har et mye mer akademisk forhold til at Sian demonstrerer på Furuset og hisser seg voldsomt opp deler av den liksom over at dette går jo ikke an å holde på sånn som de motdemonstrantene gjør, men det har noe med at det er en helt annen avstand for de som blir diskutert, de som er liksom gjenstand for debatt, så er det her ekstremt nære. Og det er personlig, det handler om deg på en helt, helt annen måte. Og det gir andre reaksjoner enn når du på en måte fører den debatten mer på sånn hypotesenivå, liksom. Og sånn sett er det jævlig interessant med Black Lives Matter også, egentlig. Fordi det som plutselig skjer da, er at da blir det jo snudd om. Da blir plutselig de som på en måte er under lupen, blir jo plutselig de som er vant til å stå og rette pekefingeren ut. Og det er ikke alle som har taklet, for da blir det nære. Da blir det plutselig kjempenære, og shit, nå handler det om meg likevel, liksom. Og det er ikke alle som har taklet akkurat den opplevelsen. Mange har taklet det fint, men absolutt ikke alle. Ja, apropos, altså, det er jo noen ting som er overraskende lite tematisert, kan du si. Altså, det, og rase er jo en av de. Altså, hudfarge på en måte, det er bare et par steder det handler om det. En som altså, handler direkte om det, det på, kanskje en gang er når han blir antatt at han dealer, det er noen sånn narkomane som tenker at han er en dealer fordi at han er i en park. Og, altså, sånn. Og så handler det også litt om det, for han blir bedt om å være på coveret til en sånn infobrosjyre. Så snart han får jobb i departementet. Så da handler det også litt om hudfarge og sånn. Men generelt så er det lite tema, vil jeg si. Ja, det er nesten bevisst på en måte. At det skulle handle om klasse. Først og fremst. Det skulle handle om det. Ja, altså, men en annen ting som jeg har lyst til å spørre deg om, som gjelder dette her med... Hvordan man snakker om disse tingene. Og, altså, terminologien du bruker, eller de i boken bruker, når de snakker om liksom etnisitet. De bruker jo selvfølgelig ikke etnisitet. Så. Men de bruker da, altså hun er da veldig sånn, mistenker at Mani blir diskriminert da. For hun sier at, at han helt sikkert ble bedt om å sitte på coveret til denne brosjyren fordi at han var utlending. Det er det hun bruker. Og så sier hun også, mistenker hun også at når han ikke i utgangspunktet får jobben, så er det fordi at de bare vil ha sånne norske stasja damer. Ja, eller de kan godt ta utenland. Ja, utenland. Ja, ja. Men altså, de bruker det ordet, altså, norske, det er det som på fint kalles for majoritetsnorske. Og utlendinger, det er det man på fint kaller etnisk minoritetsbakgrunn. Det er, så det er liksom, og det tenkte jeg sånn,
Dette minner meg litt om, om sånn som, som man hører om sant, i, i USA. Sant, liksom, det, man kan kalle seg selv for nigger, hvis jeg tør å si det ordet. Men liksom, ikke greit at noen andre gjør det. Sant? Og de sier da, når de kaller majoritetsnorske for norske, og seg selv for utlendinger, så er det liksom, det er ganske heftig å på en måte snakke om tingene på den måten. Ja, jeg er veldig i markedet for et sånn dekkende begrep selv. Jeg synes ingen av de som er funker, egentlig. Nei. For alle har liksom, om det er minoritet, majoritet, det har noen sider ved seg som er liksom, om det er minoritetsspråklig, er det noen som bruker, det funker jo ikke helt, for mange av de her er annen tredje generasjon, de snakker jo ikke det språket, de føler det er nesten i det hele tatt. Annen generasjon er den eneste stor selvmotsigelse, liksom. Sånn at det er veldig markedet, men det som var med den boka med de begrepene er å prøve, var egentlig bare å prøve å etterligne det som var daglig tale. Ja, det er det. Og det, da jeg, de her er jo omtrent på alderen min, de karakterene, det er 10 år siden handlingen skjer. Da, da sa folk utlendinger og norsk, det var liksom, ja, det, det. Ja. Det var de to kategoriene. Men det er veldig sånn selvekskluderende terminologi, hvis du skjønner. Er det ikke det? Jo, det kan man godt si. Og så kan man diskutere hvorvidt den kommer ut fra en faktisk opplevelse aldri kunne bli helt norsk, ikke sant? Så, ja, det var det. Og da er det en slags markør, da, like med en identitetsmarkør også, at jeg er noe annet. Og for mange, liksom, så er det en viktig identitet. Det er liksom... Ja. Men det var en ting som er lite fokus på, det er jo religion. Det er jo på en måte, det er, nest, det er egentlig ingen religion. Altså i den forrige boken så var det jo litt fordi at han, Jamal, han ble hjulpet av, av moskeen og av imamen og sånn, med litt penger når han sleit. Og, altså det var litt, og så ble han jo på en måte radikalisert, eller hva vi skal si, etter hvert. Mildt radikalisert mot slutten. Men så her i denne boken her er det utrolig lite religion. Det nærmeste vi kommer, det er når dette her, altså det er egentlig bare tradisjon. Altså dette når de vurderer om de skal gifte seg og bestemme seg for det, så er det liksom, da skal familiene møtes. Sant? Og, så, men det, utover det så er det på en måte areligiøst. Hva er tanken med det liksom? Egentlig bare litt litt av samme tanken som det er å aldri på en måte nødvendigvis si noe eksplisitt om hvilken landbakgrunn de foreldrene og de barna da har, at det er ikke så interessant egentlig. Fordi de tingene, for det er mer, veldig mange av de problemstillingene de karakterene står oppi er mer universelle. På tvers av, liksom, av klasse og av religion, ikke minst. Liksom. Sånn at det var ikke noe sånn, det er ikke sånn at jeg har noe berøringsangst for å skrive om islam. Altså. Det kan jeg skrive masse om, men det var ikke det som på en måte var tema i denne boka her. Det var ikke så relevant, egentlig. Jeg tror man noen ganger har en tendens til å overvurdere, spesielt kanskje islam, sin betydning for folks liv. Liksom. Det er det. Det er det, så det er jo en motvekt at det liksom er sånn fortellinger som verserer hvor liksom religion får større betydning enn det egentlig har. Ja. Og veldig, jeg husker bare sånn, i hvert fall sånn for 10-15 år siden, det var liksom ikke måte på imamen. Altså, det er sykt mye makt. Ja, imamen, det var ikke måte på hvor mye han påvirket, om han var snill eller slem, liksom. Sånn har det aldri vært. Og på samme måte for veldig mange muslimer så er det liksom så er det ikke nødvendigvis sånn at religion er det førende for alle valgene de tar liksom. Ja. Vi må avslutte her ganske kjapt, men jeg lytte på liksom når jeg leste så tenkte jeg liksom domseva så tenkte jeg han må jo ha lest sinnssykt mye sosiologi for å gjøre alle disse observasjonene, liksom. Men så kom jeg vel egentlig frem til at det har han nok neppe. Men det som, liksom, hvordan på en måte kan man lære seg å observere disse fenomenene så skarpt som du gjør? Og liksom, jeg tenker det må ha noe å gjøre med at du har erfart sosiale forskjeller.
at er det, liksom, du er jo vokst opp liksom, med en norsk-norsk mor, som du sa, og en farfar. Altså, du har levd i det brytningsfeltet, og så liksom, har du den erfaringen av å komme ut i arbeidslivet, som du beskrives i boken. Så det er vel bare det at du har erfart forskjell, og så, derfor observerer det så skarpt. Absolutt, jeg tror så, det er veldig mye det handler om. Man, og det er jo der, tror jeg, er veldig ulike andre forfattere. Man tar veldig ofte utgangspunkt i sitt eget liv. Mm. Og det har jo vært, og mitt liv har jo på en måte vært veldig preget av liksom sånn tosidighet, halt, alt er halt liksom. Sånn at det, og det reflekterer jo de bøkene også egentlig. Men siste spørsmålet, har du jo lest noe sosiologi? Nei, mulig vi hadde noe i statsvitenskapen som var sånn borderline sosiologi. Svaret er egentlig nei. Nei. Ja, ja. Men det gjør i alle fall ingenting, for å si det sånn. For jeg tenker at vi må bare avslutte med at liksom denne her boken sier veldig mye mer om de tingene som vi baller med da, i forskningen på liksom klasse og kjønn og etnisitet. Altså den skildrer dette her samspillet. Kult. På en fantastisk måte. Så, takk. Så jeg var veldig glad for å få lese den og få diskutere her. Så tusen takk for i dag. Tusen hjertelig. Takk.